studentmassen. Du, er dette et arrangement kun for studenter? Nei, vi bruker å si at uka er drømmen om evig studentliv, men det betyr at man kan komme tilbake og leve studentlivet, så det er for folk i alle aldre. Hvordan er det å være student i Trondheim? Det er helt fantastisk. Det er fantastisk. Kjempefint, kjempefint. Så. Og den gjengen du har med deg her, det er Pirum. Hvem er det? Pirum er ukekor fra uka 67, så de skal opptre på uka mange ganger. De har ikke gitt seg, altså siden 67, men nå skal vi altså høre, de kom ned her med en siste fly i går, og skal synge nå Svett. Ja. Da sier vi, kom igjen, vær så god, Pirum. Er det riktig eller ei? Det er feil. Jeg klarer lite, jeg ligger dårlig an. Du klarer ingenting, dette går på trynet. Du er en sinke med veldig dårlig tid. Jeg vil heller spille piano. Jeg må ta meg sammen, dette går nok sikkert bra. Du stryker. Bra. Det går nok sikkert bra. Det går bra. Du stryker. Det går nok sikkert bra. Det går bra. Du stryker. Det går nok sikkert bra. Det går bra. Det går nok sikkert bra. Det går bra. Det går nok sikkert bra. Det går bra. Nå 15 minutter igjen, Alexandria. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, kan det gå? Eksamen går mot slutten, og du har veldig dårlig tid. Så skriv, ja, skriv.